Ja, det er jo ikke helt fritt med snø. Det er litt grann. Såpass må det være, men det er en dag til. Det er forresten meldt dårlig vær, men vi satser på at vi heller ut jula. Det er lille julaft i dag, og vi skal trekke luka for i går i Envenyk sin julekalender. Det er mange som er med og åpner lukaen vår, og det er vi kjempefornøyd med. Og det er jo våre lokale gode forretninger og bedrifter som sponsorer premien. Det er bra. Vi har mange dyktige folk i Aure og på Smøla. Det vi spurte om i går, det var hva pepperkaka heter på engelsk. Og det visste de, vet du. Det var 108 stykker som visste. Og det var gingerbread. Det var det, vet du. Det er ingefær til pepperkaka, men det er sikkert derfor det heter ginger, jeg tror det. Så har vi trekt, og vinneren, det ble nummer to. Og nummer to, det var hun Marit Stormyr! Du har vunnet premien fra i går, og det du vant, du vant bota hans Oddgeir Bruaset. Det er Nordvestnytt som sponset premien på lille julaften. Og det er bota hans Oddgeir Bruaset, som heter for Etter Orskan. Så kos deg med den, du Marit. Kanskje du må vente etter nyttår med å få henne, men vi skal se hva vi klarer. Ja, vi åpnet en luk i dag og vi på lille julaften. Det er ikke så mange luker igjen nå, men det er nå i dag, og så er det i morgen. I dag er det lille julaften, og på NRK i kveld, så er det sikkert ikke så langt unna klokka 21.00. Da er det Grevinnen og Hovmesteren. Og der er det noen karra som skåler. Det er en Sir Toby, så er det en Admiral von Schneider, og så er det en Mr. Pomeroy. Og så er det en til. Kom med den siste inn. Klikk dere inn på nvnytt.no og være med i vår populære julekalender, vil jeg si. Lykke til!